Familien er et område som spesiallaget til vekst og utvikling. Bare tenk på en mor og far som kompetente og som har barn i en alder hvor de så villige til å lære og høre. Der kan de lære hva som rett og galt, der kan de lære å ha omsorg for hverandre. Og der kan de også lære oss at vi har ikke ansvar bare for oss selv, men også for våre naboer og våre venner. Og det grunnlaget for alt sant demokrati, at vi har en holdning, at vi til for hverandre.